En jente og en hund poster et brev. Denne jenta, hun har på seg en gul genser. Den litt åpen foran, så har hun en hvit skjorte under. Hun har på seg et grått skjørt og grå strømpebukse. Og så har hun på seg røde sko. Håret I musefletter. Så når håret delt I to, og så det en liten hale på hver side. Det musefletter. Så de festet med noe hårstrikk som har noe gult på seg. Noe gul pynt. Så hårstrikket og jakka, genseren til jenta, de står I stil. De gule begge to. Jenta holder en hund. Så hunden, den var på bakken, og så har hun løftet hunden. Så nå så holder hun hunden opp mot brystet. Hunden, han har store ører med noen krøller på. Og så han brun på hodet og på ørene, og brun på ryggen. Og så han hvit resten. Her halen, den hvit. Beina, de hvite. Og snuten også hvit. Dette munnen til hunden. Så hunden har en munn. Og dette en konvolutt med et frimerke. Det røde her, firkantet, det et frimerke. Så det noen som har skrevet et brev og lagt det I konvolutten. Så det her så har vi et brev som skal postes. Hunden holder brevet I munnen. Og så på et eller annet vis så har han klart å åpne postkassa og skal legge brevet I postkassa. Dette en amerikansk postkasse. Vi har ikke sånn I Norge. Den har et flagg. Når flagget står opp, dette har jeg lært på film nemlig, når flagget står opp, så ligger det noe I postkassa som postmannen skal hente. Så flagget, det et signal til postmannen om at det ligger noe brev I postkassa som skal postes. Postkassa hvit, og den montert på en stolpe. Nederst på stolpen, ved stolpen, så det en busk, en grønn busk. Og så alt dette her på gress. Så jenta, hun står på gresset. Og postkassa, den står ved en busk. Så det det. Denne søte lille jenta holder hunden, som har et brev I munnen, og som har åpnet postkassa for å legge brevet I postkassa. Så jenta og hunden, de skal poste dette brevet her.